Hallo, hjertelig velkommen til en ny video. Og bare si før jeg sier en viktig beskjed til dere, at bare at flaggatoget mitt er blitt bløtt. Jeg har fått komme ut av dusjen. Ja, det er over til den riktige beskjeden, at i dag får jeg vite om jeg kommer opp i i skriftlig i muntlig eksamen. Så hvis kommer opp i det, så kan det hende at det blir mindre videoer pga. det. Så hvis jeg ikke kommer opp, så skal jeg bare sette meg ned og lage masse videoer til dere. Men det er bare det jeg vil si, så husk å kommentere, abonner hvis du er ny, så snakkes vi.